God kvöld, føringar. Arn vi hittas næstu fer skulle til ha hjálpt minst 3 folkum. Hetta var heimaarbeiði som en kristne lærare og en kjenta flotji i Førjum her fyrir gavsøyn og næmingum. Hvert høyra skulle hjelpa minst 3 folkum. Til skulle hjelpa utan at heia bygge til om det. Til skulle sjálv meta hver vi tørva til kare hjelp, og til skulle gjøre det utan at få neka til fyrir. Ein av vike 17 hei flokkerne atter kristne. Og ta høtte det alt gjørst okkur godt fyrir minst 3 folk. Smaie gjerningar som gleddo, som fløvau og munau. Næmingarnir lærtu at öllum tørvar hjelp av og av. Dei lærtu å søkja tørven og å gjøre sutt. Tyverre liva vi i en tøy her rakir et anna. Ein tøy her menneska hever linte til at teka heldre enn a djeva. Ein tøy her vi krevja meira samstundes som vi vilja leta minne. Vi øya vera tilvita hetta rak. Og som kristenlæraren øya vita minna hver annan av at öllum tørvar hjelp vi kvørst. Tøy må öll så kunnu tak og tak. Tøy beter nekve føringar som gjør just det. Einstaklingar, felagsskaper, fyrirtøkur og samkomur gjør daglig og størst arbeid. De bera futjarliga spert mat, vitja til einsamallu, hjelpa neistøttun ut i heimu, gjeva fölkje vi skjert og mølagun en chans, hjelpa utledingum a finna stev i samfellan. Nekk folk gjeva av sin rujudømme og sin tøy her det søkjan tørv. De bøyer ikkje til de vera byen hjelp, og de gjør at de ikkje fyrir å få neka til fyrir. Hetta vil gjørst av høytum hjärsta. Høytum hjärstene grundarstøynane under okkara velfærda samfellag. Alda gamla føreska grundhugsanen at vi må tryggja til veikastu hever alltid steg stersk mellom føringar. Hon eisen lea inn i okkara skipaner og gjøkna fløyre attarlig. Ommor munar var tannaringar under tronk og kåren om 13. Ungar nødst her ut at arbeida. Kreppuarene og altrusjonen var i eisen i hør. Men ta for føringar ressast. Folk vil du ikke bare iverliva, de vil du liva. Folkepensjonen og ærar sosiala skipaner var settar i versk for å skapa jauna og tryggleika. Mamma født i 46. Hon nudje syskjen, mamma som gikk heima, og pappa som var utdraget med oss. Kårene var trång, og hver måtte gjøre sutt av metta atlar munnar. Og i trusjonen, ta i mamma var halvvaksen, var helseverskje, skolaverskje og almannaverskje bygde ut og ment. Jeg født i 72. Ta jeg vaks opp, gjørs kvinnerna verilige politisk virksonar. Kring allar førjar var Edlesheim, Røktarheim og Dæstånar bygd. Søgnaste forsjonen var samhaldsfaste setter av stån. En solidarisk etterlønarskipan som tryggja i taverande, nuverande og framtøyar pensjonistum en tryggan alderdom. Nekktøk tryggjen for å tryggja velferdssamfunnet. Det gjør at jeg har kunnet leva mot liv som jeg har vilja. Vit har finnst fralse at evna okkar egna liv. Fra attarlige til attarlige, fra ommunon til mammo og til moin førjar varnar et bedre samfella. Ikkje et lytaleg samfella, men et samfella som vi kunne være æren av. Just hui, öll hava gjort sitt besta for å tryggja etterkommarne. Og ta jeg suttje mine egnes hyner vekse opp, suttje jeg samansettare og fjellbrøttare attarlig, som øysene får størst fralse og måløkar. Heimeren ligger åpen for dem. Men just åpne heimeren øysene til som kan avvarska framtid tørra mest. Vi løtene skålar øtten inn i Europa. Øtten
sprøytjer og tankum okkara, seirar i tunatosnum og fløymir iver av sosiale milen. Krutje hever brøsset til Europa. Vi kjenner ikke futjida som dreper til vildarlige folk. Samståndet streima fletta folk henda ved ur myester. Folk og i nei. Folk vi sama futjida som vit. Hva gjerra vi? Gira vi okkom inne vi okkara gau skipanon og gaua liv. Lata vi øttan roa. Etla vilja vi gjera mun etter førmun. Angela Merkel just kosen til årsøksperson i 2015. Årsøkjen at hon stendte vi sult og vi til virene så vidt jo mange atterlige vil de hatt. Men så vidt nå av ber om øtta har hun av ikke undan. Angela Merkel stendte for kvøssum avfinningum og hon sier vi løysa tropolagane ved at arbeida saman. Megna vid at bjarga bankenom kunne vi eisne bjarga folkenom. Førjar må vi eisne standa saman vi hinnom landenom i Europa. Vi må gjøre mun etter føremun, just som kristenlæraren lærte næmingarna. Ja, vi er små, men vi må framvegis gjøre okkara. Koman til atterlig skal ikke lære at fralse bære i tydningar mykje vi kvørst. Eller vi bære øya hjelpa og gjøre mun vi kvørst. Vi må leggja nyer i okkara bøtt at fyrir okkur føringar er så mye viri galtande bostre som heima. Og i gauvom og i ringuntøyum. Det det som undanfarne atterligene har strust fyr. Öll må gjøre sutt. Tu gjernar tja kjolt einun einstøtje føringe kunne få overståra tøtning for mange tusen mennesker. Anton Olsen ur Ritevik bjarga i meira enn 3000 flyttafolkon for 40 år suya. Einsamattel tók han avgjernar og gav bøyn. Skipet til flyttafolkon sakk. De kunde drukna. Men Anton Olsen gjør det sutt. Eisne Karolina Petersen av Tofton gjør det sutt og tok av seg av bøtum kårene til veikaste føringen. Og i 2016 i trusje er lien sujan hon ståna i skolan vi eier som donen ur reker. Hon struttes for arbeid til ønsamatlar mammer, og hon ståna i kyklinghotellet i Kjøpmannahavn. Eisne Karolina Petersen har hjulpet flere tusen folkom som hadde hatt månande verre kår, gjør hon ikke sutt. Anton og Karolina er uiblåst til lokken ødel, og en anmenning om hvor kommer til atterlig må være oppalt til å hjelpe. Vi må krevje av okkar ungo at eisen tei leta at du fyrir alt tei få. Det er et rymelig krav. Så ønsken kan bare krevje. Jeg vet at velferdssamfunnet kan gjøre en kodde som gjør det lett å skikva arbeidene fra seg. Ikke øksel. At gjøre det øvet av tog som Anton og Karolina og kristenlæreren lærer oss. Gjør til skilto og krev seg til rett. Det er soppmalen mellom øynstaklingen og samfunnet. Tog er det ikke leie at ung arbeidsføre folk sier nei til arbeidstilbud til det heldig vilja være i alls. Det er ikke leie at overhåndsrykar fyrirtøker og skapa vinning ur førska tilfannsjonen atra seg via djeva syndestøyre uikast til fellesskapen. Det er ikke leie at folk tilvita svika ved skatte eller annan hot tiltuska seg møyra enn de har rett til. Og det er heller ikke leie ta det allmenne ikke omsider harst vunno skattakronar vi skil. At det vil øsla vi skattapengene. Det er ikke at det har samarbeid vi ødle tøymon som kvendt er for at arbeides og rinda sin skatt. Og her som hoppbord kan kjøtt reka en vin, okkur skilfolk eller okkur sjálv. Så vi vita hvordan kjøtt lagnan kan venta. Et arbeidsauhapp, en tjonaskillnaver, en sjuka og løyvi er kolveltande brøtt. Brottliga kunne det være vid som har tørva hjelp. Men her var vi tar fyrst lete, hvordan skulle vi ta kunne krevja.
Herfyr lusti jeg sendte i kringvarpen og Gjerandsdegen til trimon månum. Rauar Hansen, Sonjur Hørg og Emil Bjarnaskår får ikke langer være vi av samme hatt som vi donner. Men troskene og viljen hava båret der lengt. Og tar vilja å gjøre mon. Rauar som er vettasvenn, Sone som ble blinder, og Emil som fikk høylaskea, hava atler brennande innskje om å slippe til arbeid. At hava okta for opp til. At rinda attor til felaskassan. Atle trutjer vilja gjøre nekka monagott. Fyrir felaskapen, fyrir førjar, etter føremån. Eisni hese trutjer mennene er fyrirmyndir. Tar minna okkun i fyrsta leie av ratta hubbor. Og i øru leie er tutnisjen av å være parstra av felaskapen. Og i tredje leie av at det snurrer seg ikke bare om hver til lakna er, men hvordan du best til lakna, og hva er hjelp til farsta bærene. Nøkron kan det tidjast lytelsverst som vi hver sunn og le skulle leta. Øru kan det tidjast rymelig negv. Men er nekka kan få ur kassanon, må okkurs vera å byta ut. Tøy må öll leta etter føremån. Ankin ive er at føreska vinneløyve skapar arbeidsplass og inntøkker, som er forstreiten fyrir öllum sosialpolitikk. Det skal nekvar fisker dreas i sjøvnen. Det skulle nekvar grunter støypast. Og nekvat skulle ansast fyrir å ha rat til velferna. Samstundes er velferden forstreiten fyrir bestu arbeidsmegin. Ein god velferdarskipan er en forstreit fyrir kappingar fyrir vinnu. Til allmenna og privata genga hånd i hånd. Og tog er jo imiske samfunnsbølkaner ikkje futsindar som vi annars ofta kunne få fætan av. Det er vit, førja folk som har byggt dette landet. Ikkje vit politikarar. Ikkje vit vinnelusfolk. Ikkje vit akademikarar. Ikkje vit løysingarfolk eller vit sambandsfolk. Men vit, alt folkje og i fela. Vi er öll gau i okkara land. Lat okkun tru ikkje skapa óneiva jair. Vi må hjelpast at, og vit som orska må stia tei som ikkje orska. Kvöld til kvöld uimyndar bæg en enda og en byrjan. Gamla skivenjer og brøytingar. Dyra bær minne og avkjenta glede. Vi vet ikkje hva det er i vant om. Men styrkjum i fellesskapen er just vissan om at jeg vet ikkje sjálv orska for under byrina teka sterskare herar vi. Til vissan om at vi omgantøy standa ensamvød sama hos livet rekar. Til vissan om at sama vi ørum stendur to sterskare. I fellesskapen må alt gjøre mon. Og som kristenlæreren så viselig jeg lærte sine nærmingar, så har vi alt arbeid av å gjøre til vi kunne. Og i myndetikken av 2016 har vi alt daglig sett okkur fyrir å gjøre vel. Øttaleis og avspurt, og åttan av vanta okkur nek efter fyrir. Og i myndetikken til samfellet vi så høyt å lete okkara bøtnen til at teitega vi. Møyne innskjø for 2016 er jo at vi viser samanhald heldre enn Sunderland, og at vi samstarva heldre enn av møtarbeid. Godt nødjar, god sykne, tjau okkara, førjer.